Stop, kromě mě. Jakvi. Det var nästan gjort igen! Bra! Bra där. Der, ja. Nå skjønte jeg ikke hva mer. Jeg skjønte, jeg trodde det var bare... Det var noen år siden da. Ja. Synes jeg er veldig uvant det vi lærte på lørdag. Synes jeg i hvert fall. Er det ut du sier det altså?